Velkommen. Vi skal nå se litt nærmere på tallsystemet vårt, titallsystemet. Titallsystemet er et plassverdisystem, og hvordan det fungerer skal vi se her. La oss ta tallet 2345. 2345, der har vi femmeren på det vi kaller for enerplassen. Fireren på tiendeplassen, treeren på hundreplassen og toeren på tusenplassen. Jo større tallet blir, så benytter vi bare flere posisjoner til venstre. Så store tall trenger mange plasser, mens mindre tall trenger færre plasser. Hvis vi skriver dette tallet på en litt annen måte, så ser vi at vi har tallet 2 på tusenplassen, og den plassen, tallet som står der, har verdien 1000. Og så må vi legge til antallet vi har på hundreplassen, det er i dette tilfellet 3. 300. Så har vi 4 på tiendeplassen. Og så har vi 5 på eneplassen. Altså 2 på tusenplassen, tallet 3 på hundreplassen, tallet 4 på tiendeplassen, tallet 5 på eneplassen. Hvis vi legger sammen dette, så får vi da 2345. Vi husker at 10-potensene hadde en litt spesiell plass i vårt titallsystem. Det har med at hver plass er en 10-potens. Vi ser her at disse 2 ganger 1000, 1000 kan vi skrive som 10 i tredje. Vi hadde 3 på 100-plassen, og 100 kan vi skrive som 10 i andre. Vi hadde 4 på 10-plassen, og 10 kan vi skrive som 10 i tredje. I første, og så hadde vi 5 på eneplassen, og 1 kan vi skrive som 10 i nullte. Så hver ny plass vi bruker til venstre i vårt titallsystem, det er da en ny tierpotens.